Med hei, vloggen! Hva er det vi skal gjøre i dag, Måns? Ja, i dag skal vi... Du får ikke si det. I dag så skal vi til Måns. Nei. Altså, jeg kan ikke avsløre gatenummeret, fordi det er frekt. Og for det er gjemt i han, dreper han liksom. Ja, men det er liksom lovlig legitimasjon, herregud. Ja, det er faktisk legitimasjon. Det er første riktige du har sagt i dag. Ja, og så er det navn. Og klokka er allerede halv fem. Adresse, telefonnummer, masse legitimasjon. For eksempel mitt telefonnummer, det er, jeg kan ikke telefonnummeret mitt. Så... Okay, sorry hvis det er litt vind, eller blåser og sånt. Hva var det så dette der? Sorry, jeg må bare ta en pause, fordi... Det er datt noe av kameraet. Men samme det, jeg fikk fiksa det kameraet. Håper ikke det skjer igjen. Ja, det tok litt tid, ikke sant, Mons? Nei, det tok ikke tid. Det tok... Nei, 12 minutter. Hæ? Så, ja, ok. Ok, så nå skal vi hjem til Mons. Og så skal vi... Hva er det vi skal egentlig? Vi finner ut da. Men jeg vet ikke om vi skal vlogge. Jo, vi må nesten vlogge. Ja, jeg vet ikke om vi skal... Har dere... Er det noen? Oi, jeg må bare... Ja, veldig. Vi mistet en subscriber i går, det er ikke bra. Eller i dag, jeg vet ikke. Det var veldig bra smiljomont. Ja, vent, vi må hjem på meg. Jeg truller ikke sykkelen, fordi jeg ikke kan sykle, men jeg vil ikke gå så langt. Ja, hvorfor har du sykkel? Ja, men det er fordi jeg syklet ut med Mathøy, jeg skjønner det. Og så vil jeg ikke sykle fra deg, for da er jeg en dårlig venn, og så blir jeg bare helt overbracking. Ja, og så, jeg har selvfisse. Men du ser på det skiltet der. Det ser ut som om hun skal drepe lille gutten. Det ser ut som om hun skal drepe. Du ser ut som om hun gjør det med vilje. Ja, ikke sant? Ok, jeg må bare ta bilder. Så, tar du? Tok jeg bilder? Ja, jeg tok sikkert mange bilder. Ja, samme det, da stikk vi hjem til Måns. Snakker stare regjeringsevnene der. Vi går som fast film. En vlogg. Hva er forskjellig på blogg og blogg? Blogg, det er noe du finner på internettet du kan lese om. Fordi der skriver de om livet sitt og sånne ting. Ja, noen ting som er nyttig å vite, sånn booty-greier. Ja, som et magasin. Ja, egentlig. Vlogg, det er noe du filmer. Da filmer du deg selv og legger ut på noe sosiale. Det trenger ikke være på sosiale medier da. Du filmer deg selv der du gjør ting. Ja, men du filmer ikke deg selv. Som, hvis du gamer, det er ikke en vlogg. Det er gaming-video, egentlig. Ja, fortsett. Nei, jeg må ikke vise skibbi. Nei, jeg må bare stille. Nei, det er på Supernytt. Bilski. Hæ? Lærte du det på Supernytt? Nei. Jeg er lov å lære bort. Vi har ikke lært det engang. Så har du lært det. Jo, men det var tullt å lyve. Det har du lært i hvert fall. På Supernytt, da. Veldig frekt å lyve. Du må lære deg selv også. Du som sitter her og ser meg nå. Du må skjønne at det er ikke bra å lyve. Derfor skal du ikke skrive at jo mange suger i Fortnite. For det er sant. Men du skal ikke skrive det, siden da lyver du. Du lyver ikke, det er der. Du lyver. Oi, shit. Ah, nå er lyden. Hjelp. Der borte er det. Å, jeg kan ikke snu så langt. Men skriv mange suger i Fortnite, for det er fakta. Skriv Måns eier i Fortnite, og så hør nå sier jeg hva jeg heter. Det var samme det jeg har vært der før. Eier i Fortnite, for jeg er vant for han. Jeg tok bare det siste kill, for jeg måtte noe sykt på do. Fuck da! Ja. Jeg fikk heller 2 kills da. Hva er det første winnet ditt egentlig? Ja, det var min første solo. Første solo win, eller første win? Første win. Første winet hans var solo win på min PlayStation. Dessverre, jeg ville få Paper Towers som var det der. Ja. Du får første win. Ja, jeg skulle slenge meg.
du da? Du, jeg filmer. Hva si? For jeg bor i Haug. Det finnes mange av de. Det var heftig. Jeg er bare tuller. Jeg bor på Øyre. Ja. Det er ikke så mange som vet hvor de er, men... Men jeg tror de som faktisk ser på oss, fordi de er fra Øyre, mange av de. Jeg håper bare ingen av dem. Vet du hva? Jeg bare klipper ut. Jeg har sett sånn pip hva jeg sier. Jeg husker, jeg så for eksempel... Jeg er på Øyre, han lyver, vi er i Voss. Men jeg er bort på Øyre da. Blom, blom, smilfes. Fotballkamp, der jeg egentlig skulle vært akkurat nå. Jeg hadde sesongbilletter hele pakka. Men så, ja. Og så var jeg faste plasser, så jeg fikk de der... Hvis jeg har vært på Voss fotballbaner før. Fotballbanen til Voss da. Seriøst, Gjøllesøen, så kommer jeg på den. Den idrettsbanen. Der er det... Du må filme alle bilene våre. Oi, det er så mange kule bilger! Felger, ja. Ja, men for de som ikke liker... De som er ekte car lovers. De skjønner hvorfor jeg liker... Kule felger! Oi, det var rart. Det er en bil... Jeg tror det er en blå bil der, og rosa felger. Ja, sant. Så mange biler er det der for å se på tidene. Der er en sånn mikrofon. Jeg synes det er litt hyggelig med sånn stemme, jeg mener det. For da føler jeg at det er mange folk i nærheten jeg snakker med, for jeg er veldig loner. Heftig loner, men samme det. Loner er heftig, da. Heftig å være loner. Åh, svær! Du er flink. Ja, men jeg har ikke på sykkelen, så det er fortsatt ikke lyst på at jeg ikke kan sykkelen. Hva har du gjort? Jeg tror det er riftet hjemme, men jeg har ikke på i knappen. Du må ta sånn fotoshoot, sånn der du må dabbe. Masse så stille. I'm 100% Don't dab me. Oi, det var fin fotoshoot da. Du, mange fine fotoshoot. Vet du hvem Numan i klassen er? Ja. Det var en gang hun skulle være stille, så satt hun sånn her. Wow. Jeg må gå inn i den videoen her så mange ganger for å se om det er bilskilt. Men jeg tror ikke det er mange som ser på oss som kommer til å spore opp bilskilt. Denne bilen her er en varebil, men den er ikke skummel, for den er kanskje litt mystisk. Alle varebiler er der. Ja. Men som den varebilen der borte, som jeg ikke kommer til å vise igjen. Og ikke det bilen her. Jeg tenkte at du egentlig filmer, det er ikke noe vits å vise skilt. Sånn! Da er vi fremme til dette fine huset her. Hva er det sikkert ikke riktig? Jeg vet ikke. Jo, ja, det er det. Og der er du da, hvor? Hvordan fikk jeg mye? Oi, det er Yoda! Ja, takket! Yoda! Enda mye lukket. Men lukker du på smaket? Det er veps jo! Men nå er det litt vanskelig. Ja, kom deg inn da. Kom deg inn. Ha deg inn. Skal jeg vise deg magi? Gjør det veldig forsiktig, og sånn. Au! Jeg klemte fingeren min! Jeg tror vi får se en replay på det der. Gjør det veldig forsiktig, og sånn. Jeg vet ikke om vi har en replay. Hei, Yoda. Hei, så hyggelig. Vi har vlog. Hei. Au. Yoda, hva skjer? Å, hei, er du bra, eller? Åh, fytte grisen. Ok, da er vi tilbake til det farligste jeg har opplevd i dag. Ok, forsiktig. Løp! Jeg tror ikke jeg er ikke... Ja, der er jeg. Hei!
leseren i bakken, sånn. Der er Emil. Det er frekk, han prøver. Jeg kan love at alt det her, som er her, og det vi så der borte, er over 100 biler til sammen. Sånn, jeg får ikke skyggen min. Hvem er det her? Der, kom. Der, ja. Der, kom. Nei, ja, da. Se, heftig for Mustang der borte. Ikke fokuser, siden da ser skiltet jeg vil ikke. Det skal skje. Okay, da tar jeg andre fotoshooten for i dag. Jeg vet ikke om jeg fikk noen bra selfies, ja. Noen bra bilder av den. Men jeg vet ikke. Jeg har sett samme fyren i den bilen. Mange ganger. Hæ? Er det gale igjen på skolen? Nei. Hvorfor er det folk her da? Ok, så dette er altså skolen vår. Jeg vil ikke si hva den heter. Megaskole. Noen syrs! Ørejordet skole! Kraftfoss, bytårne, hvem er det? Det er ikke noe som heter Ørejord skole. Hvem vet? Noe som heter Ørejord barnehage da, men det er ikke jeg. Det er ikke jeg. Et år. Ja, og så gikk du barneparken. Ja. Nei, Ekkold barneparken. Legitimasjon, du må ikke. Ja, men du ga min legitimasjon. Jeg ga min legitimasjon, jeg ga min. Skal vi over her? Jo, da si hei til vloggen. Jo, da si hei, vloggen. Vikeplikt! Jo, da si hei, vloggen. Vikeplikt! Jeg skjønner du. Joda, hei til vloggen! Jo, Magnus! Joda, hei til søvn på den bilen her! Se til vloggen! Ja, Jeep! Å, den Jeep, jo! Jeg skjønner meg ikke på folk som tåler å kjøre sånn biler. De er stygge. Shit, de er ikke så stygge, egentlig. Men jeg synes bare, jeg har ikke smaken for sånne ting. Er det et reservhjul? Ja, det er det. Nå, så får pynt da. Et reservhjul til en bil med fire hjul. Ha, er det mjøvlus bakpå? Ja, ikke sant, Eva? Du er flink til å tisse. Her er mossesangen. Ser du? Heftig sang, da. Og det er over 100 kroner. Oi, sjekk de bilene, da. Er det rus? Nei, det er det ikke. Ja, men det har vært noen russer rundt omkring, da. Akkurat nå så er det den 21. april. Det er en buss der. Jakob har bursdag i dag, han som... Det vet jeg hvor. Jakob fra TK Gaming har bursdag i dag, selv om han har sluttet. Men dere kjenner han kanskje derifra. Jeg tror jeg spilte med han på YouTube-kanalen før. Ingen vet! Er det Keiko? Keiko var her, ja. Han var to med. Oi, her var det andre, vet du. Shit, ok. Jeg skjønner ikke hvordan de sa hverandre. Vi streamer man, jo, Magnus. Ok, chill pill. Shit. Chill pill. Det her? Vi sa jo noe til dra. Herregud. Men vi streamer med Keiko. Ja, Keiko har vært med i streams. Ja. Hei! Hei, den er min jo! Seriøst, jeg fikk den på stranden, og så slang jeg den her. Jeg trodde noen andre ville finne den. Men her er den jo. Ja, jeg fant den. Se, så, så kul. Det er fra en bøye. Det er så utrolig sliten. Den er kul da. Noen andre kan finne den. Men husker du også... Altså, liksom, kom, jeg henter den noen gang. For dere gjorde ingenting den ene runden. Eller jeg kom på tredjeplass da. Ja. Jeg kom på tredjeplass. Jeg raget helt sånn skikkelig hardt. Kan jeg få et klipp av det nå? Det var fire liv, det er ikke du særlig surviving. 14 liv! Løp nå, løp! Ja, jeg overlever. Er det ingen som har vært norsk? Shit, bak oss! Nei, tuller du! Jeg er så lei av det her! Ja, det var veldig bra rage, ikke sant? Jeg raget hardt på grunn av... Ja, det var ikke så gøy når de to kom og drepte meg, altså. Det var ikke gøy. Nei, jeg dro... Jeg drev så hardt! Og så bare kom jeg bare, ja, jeg kommer til å klare det! Og så dreper de meg. Ja, ja. Så kom jeg meg ikke inn. Jeg dro til Shifty Shops, og... Ja, mens vi dro til Tilted Towers, tror jeg. Jeg husker ikke. Få en klipp av det også. Det eneste måten du kan finne er hvis du går i et klasserom. Der er det masse.
Ja, jeg tror vi dro til Tilsett. Ja. Jeg drept den fyren som var i... Det var meg og en annen som var i Tilsett, og jeg killet ham. Ok. Det var det når det bare var meg og de to andre laget, så var liksom jeg på midten av et fjell, så var de andre på andre siden. Så ja, nå kommer en taxi. Skal jeg si? Jeg ble beskutt. Taxi! Her er... Hello! Nå tilbake til... Nei, nei! Vlogg! Ja, men jeg ser meg selv. Slutt. Du burde holde sånn her. Du burde se mot kameraet, Thomas. Skikkelig kritisk. Skal jeg filme? Nei. De som tror i introen vår, sier all you ever do is rape me, det er feil. Nei, de som tror at vi er med dette prøvd, så det er ikke noe. Skal du filme? Nei, den filmer vi ikke. Det er sant. Ikke sant det, vloggen. Jeg filmer ikke. Okay. Nå skal vi dra og kjøpe litt is. Egentlig fordi det er sommer nå. Ja, på Bjørnen må dra til Bjørnen og kjøpe is, for der er det masse rart. Ja, der går Magnus og Mathea. Magnus og Mathea. Ja, ja. Det er ikke noe legitimasjon da, tenk hvis de plutselig kommer og dreper nå. Okay. Ja, hvilken, vel litt. Ok, jeg skal si litt bedre. Nå er vi på vei til Bjørnen, og vi skal kjøpe is. Vent. Ok. Bak og tipping, Bjørnen. Sånn. Du burde legge til på sitt sted nå. Da vi is, og da fikk jeg den stygge og monsten fine. Men monsten i single? Ja, skikkelig fin. Nei! Var ikke den da fin til sandwichen, var det? Lykke da, du fikk en fin. Ser dere? Hæ? Lykke! Det var sånn at vi var litt ferdig, så fikk man sånn litt der, så fikk man sånn strømsel der. Så fikk man sånn bare, åh, det er skikkelig fint, og begynte å åpne ut. Og hvis ikke jeg var monsten, jeg var sånn. Det er veldig morsom, fordi jeg er skikkelig kul. Følg meg på musikallet. Følg meg på musikallet, Aurora 0705. Jo, Aurora 0705. Og så følger du meg på, eller adder meg på Snapchat, Auris 0705. Vil du ta utro nå, eller? Intron? Utron. Utron, hva er det for noe? Ta utro. Like, like, abonner, og kommenter. Og del videoen, takk. Ha det. Del videoen, takk. Ja, ok. Ha det. Hold up.